Hei, du har kommet til medisinsk mikrobiologi. Ok, dere har akkurat levert en prøve merket med feil pasientnavn. Et øyeblikk. Ja, prøven er her. Den er heldigvis ikke analysert enda. Da kaster jeg prøven, og så kommer du med en ny prøve som er riktig merket. Fint om du melder det som en sak i synergi. Kjempefint. Ha det. Vestre Viken ønsker at du som ansatt skal registrere feil og nesten uhell i synergi. Din leder skal legge til rette for at slike utilsiktede hendelser brukes til refleksjon og læring, slik at dine kolleger ikke skal gjøre den samme feilen. Hendelser registrert i synergi viser at det blant annet forekommer feilmerking eller manglende merking av prøvematerialet. I Vestre Viken utføres det flere enn 2000 prøvetakinger daglig av pasienter for diagnostikk og behandling. Det er prøver som kan være avgjørende for det videre forløpet. Prøvene kan ikke fortelle hvor de kommer ifra, og derfor er det helt avgjørende at prøvetaker sikrer entydig pasientidentifikasjon og merker prøvematerialet riktig. Nå skal dere se en demonstrasjon av rett praksis for entydig pasientidentifikasjon. Vi skal ta en prøve av såret ditt i dag, men da trenger jeg navn og fullt fødselsnummer, så vi får merket prøven riktig. Ja, jeg heter Kari Norman. Fødselsnummer er 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Da var den merket skikkelig. Hei. Vi snakket på telefonen om en feilmerket prøve. Jeg har med den riktige. Så bra. Da får riktig pasient riktig prøvesvar. Så bra. Ja, ha det bra.